dag. Se på den julepynten her, da. Hei, Hilde. Si god morgen, da. God morgen. I hvert fall, nå så har vi tenkt å ta en taxi tilbake til Fort Lauderdales flyplass, hvor vi skal leie en bil, og da kjøre mot Disney World. Så jeg gleder meg veldig. Bilturen kommer til å ta ca. 2 timer, men vi kommer til å stoppe litt på veien. Så kanskje om 3-4 timer så er vi der. Det kommer til å bli kjempegøy. Jeg gleder meg. Akkurat nå så bare venter vi til taxien kommer. Chiller litt, og så ser vi hva som skjer. Det er litt stress. Hilde driver og filmer. Eller mamma filmer. Hilde driver og prater til videoen. Nei, vent, jeg må ta en sjokolade. Ja! Kom hit! Nå er vi på flyplassen og har tenkt å leie en bil. Og jeg ser fantastisk pynt her. Bare vent, så skal jeg vise dere. Altså, se på det her. Se på det juletreet der. Og se på all den pynten her inne. Det er fantastisk julepynt her i Florida. Altså, jeg har ikke sett så fint engang i Norge. Altså, jeg har sett til og med bedre enn det her, men jeg har ikke filmet det. Og nei, jeg blir liksom bare dansken, liksom. Altså, vi i Norge har jo snø, men det har ikke USA, men allikevel så pynter de nesten kulere enn oss. Det er litt rart. Ja, hva vil du? Jeg vil ødelegge videoen din. Ja. Nå har vi endelig funnet en bil vi skal leie. Eller én bil. Man kan si 1, 2, 3, 4, 5. Nå skal jeg vise dere bilene våre. Det er den ene bilen. Det er den andre bilen vi har leid. Det er den tredje bilen vi har leid. Det er den fjerde bilen vi har leid. Det er den femte bilen vi har leid. Alle de bilene skal vi bruke nå i 2 uker. Eller, nei, jeg bare tuller. Jeg skal vise dere vår ordentlige bil. Dette her er bilen vi skal leie. Det er jo rene minibuss. Her har vi svært bagasjerom. 4-seters bil. Vi leide ikke en av de kule bilene der borte, men den her tror jeg... Vi kommer ikke til å slite med lite plass i den her i hvert fall. Det er mye kule biler her, da. Herregud. Hva er det du driver med, Hilde? Det kalles å danse. Eyes in the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire. But it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Nå er vi her, Hilde. Vi er fremme i Disney World. Litt av et juletre. Wow! Nå driver mamma og pappa og sjekker inn til hotellet der vi skal bo nå i 2 dager. Det er sånn pop-tema på hotellet, og vi kommer egentlig ikke til å være der så lenge, for vi kommer til å bli sånn 12 timer i parken begge dagene. Nå bare sitter jeg og Hilde venter til de har sjekket inn. Hilde ser på YouTube. Og så er vi snart i leiligheten. Hei, Hilde. Hva ser du på? Ser på verdens beste YouTuber. Ser du på verdens beste YouTuber? Hvem er det, da? Hun heter Helene Lien. Nei, hun er veldig sånn flink til å lage videoer. Er det skryting, eller? Nei, du skjønner, jeg bare sier, det er en veldig sånn unik person som har veldig bra videoer. Bare se på denne kanalen, da. Er det gud, skikkelig bra. Oi, du har 52 abonnenter, jo. Aha. Damn, du vokser. Var det ikke 2 dager siden så hadde du 38? Du vokser, Hilde. Det er bra jobb, ass. Du har fått oss en team. Enda en.
Og en til. Tre stykker til. Nå har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 klistermerker. Som dere ser bak meg, så ser dere et basseng. Vi har tenkt å bade i det bassenget nå. Klokka 8 på kvelden her i amerikansk tid. Så vi legger oss etter vi har badet. Og i morgen så kommer jeg til å filme mye. Det kommer jeg til å gjøre over i morgen også. Så jeg tror det kommer til å bli kjempekult. Så ses vi i morgen tidlig. Ha det!